klirre i glasset, kanskje. Velkommen alle sammen til dette arrangementet som handler om den store verden. Økonomisk status for en verden i krise. Det er jo trange tider for oss alle. Vi ser det på kassalappen når vi går på Kiwi eller Rema for å handle mat. Når strømregninga skal betales, når lån skal betjenes. Eller vi som fortsatt synder litt mot miljøet og skal fylle bensin på bilen. Og dere som har Tesla eller en BMW med e-skilter, merker det sikkert på pungen dere også. Samtidig er det mer enn 700 millioner mennesker i verden som ikke har strøm i det hele tatt. Mer enn 800 millioner mennesker går sultne til sengs hver kveld fordi de ikke har råd til mat. Og mange steder har ikke folk lenger råd til å ta bussen til jobben. Det koster litt mer enn det de tjener. I stedet står de grytidlig opp, går til fots i flere timer. Egen bil kan de bare drømme om. En sykkel er luksus. Utviklingen er preget av krise på krise på krise. Korona, krigen i Ukraina og ikke å forglemme klimakrisen. Velkommen til en time der vi løfter blikket. Vi kan kanskje kalle det en tradisjon. Det er i hvert fall andre år på rad at Norad er her på Coconomics, Nordens største og morsomste økonomifestival. Det har jo jeg fått litt beskjed om å si, at det er den morsomste festivalen. Det er jo ikke så morsomt, det tema vi skal snakke om her og nå. Men ikke desto mindre interessant og viktig. Jeg heter Nina Bull-Jørgensen, og jeg har med meg her i dag min dyktige Norad-kollega og økonomiekspert, som akkurat mistet sin presentasjon der, Eivind Mo Hammersmark, som snart skal presentere noen harde tall og fakta om fattigdom, ulikhet og gjeld. Og så skulle vi hatt her i dag Ida Rudolfsen fra fredsforskningsinstituttet PRIO, som skulle satt søkelys på hvordan Russlands invasjon av Ukraina har ført til voldelige opptøyer, sosial uro og politisk ustabilitet i helt andre deler av verden. Dessverre måtte hun melde avbud på grunn av sykdom. I stedet har Torfinn Harding vært så utrolig sporty og stille. Så du er professor ved Universitetet i Stavanger. Jeg har tatt med en sånn gul langhåret parikk her, som du kan ta på deg, sånn at vi sikrer kjønnsbalansen i panelet, som vi etter hvert skal ha her. For økonomiprofessor Kalle Mone fra Universitetet i Oslo kommer også med sine alltid innsiktsfulle analyser og kommentarer. Og vi forventer selvfølgelig svaret på 1000-kroners spørsmålet. Hva må til for å avskaffe verdens fattigdom? Intet mindre. Men aller først starter vi med deg, Eivind. Som vi sier i Norad, fakta skal ha makta. Vær så god. Nå er det du som har makta. Tusen takk, Nina. Hei. Jeg, altså, takk for den makten. Jeg tar all den makten jeg kan få, jeg. Kalle pleier å si om det å snakke foran forsamlingen at man har ingen rett til å kjede andre. Er det ikke riktig? Jo. Og det er selvfølgelig helt rett. Man har ingen rett til å kjede andre. Men nå har jeg i hvert fall makt til å kjede dere i en 10 minutters tid. Så vi får se. Det er en ære å få lov til å stå her som vikar for Bård Vegard Solhjell, som skulle vært her, og snakke om viktige ting. Omtrent på denne datoen i fjor så sto Bård Vegard, ikke akkurat her, men på en annen scene, og snakket om at fattigdommen hadde sett en historisk økning i 2020 som følge av pandemien. Gassprisen var på sitt høyeste siden 2014, omtrent på denne datoen. Og det var fortsatt pandemi, matprisene, energiprisene var på vei oppover. Klimaendringene så ut til å skyte fart.
tørke og alt som følger med det. Og så kom krigen i Ukraina. Og det virker som krisene kommer litt på løpende bånd. Hvordan påvirker dette utviklingen i verden? Vi har noen bærekraftsmål som vi skal prøve nå innen 2030. Hva er status for det? Og hva er status for det globale sør midt oppi alt dette? Vi har snakket om matsikkerhet og sånn. Vi snakket Norad om, eller på Norads arrangement i går. Vi skal ikke gå så veldig mye inn på det i dag, men vi skal snakke om en del økonomiske størrelser, blant annet fattigdom og ulikhet og gjeld. Så hva er spørsmålet? Hva er status for 2022 i The Developing World, som det står her? Og det korte svaret er at det aner vi ikke, fordi tallene kommer jo ikke før om flere år. Sant? I høst så fikk vi tall for 2020. Så vi må gjette litt, vi må bruke kanskje prisutvikling, som vi kan se hyppigere endringer i, vi må bruke prognoser, og så må vi bruke økonomisk teori og sunn fornuft for å prøve å si noe om det. Og det er det jeg skal prøve i dag. Først litt om fattigdom. Ifølge Verdensbanken så er det 685 millioner mennesker som lever under den internasjonale fattigdomsgrensen, som nylig har blitt oppjustert til $2.15. Og det er det vi kaller ekstrem fattigdom. 60% av disse bor på det afrikanske kontinentet. En av tre mennesker i Afrika lever i ekstrem fattigdom. Og Verdensbanken har beregnet at opp mot 95 millioner mennesker kan bli skjøvet ut i fattigdom som følge av alle disse krisene som vi snakker om på den festivalen. Og dette drives mye av økningen i prisen på mat. Og hvis prisene stiger mer enn forventet, så kan tallet komme opp i over 100 millioner. Som for eksempel tilsvarer halvparten av Nigerias befolkning, som er et ganske stort land. Så det er alvorlig. Det er et lite lyspunkt, er at fattigdommen faller igjen etter den store økningen i 2020. Men fallet bremses av altså konsekvensen av Ukraina-krigen, særlig da prisene på mat og energi. Nå har matprisen begynt å falle litt igjen, ifølge FAOs matvareprisindeks, og er på nivå med 2021. Men som vi ser, så var jo prisene i 2021 allerede veldig høye, så vi er fortsatt litt i en priskrise på mat. Og fattige bruker veldig mye av inntekten sin på mat. Og da påvirkes også realinntekten deres mye når prisene på mat stiger. Nå er det enkelte land og altså individer rundt omkring i fattige land som er nettoeksportører eller nettoprodusenter av mat, som kanskje opplever inntektsvekst når prisene stiger. Men gjødseltilgang, priser på energi, det kompliserer det bildet. For over tid så kan vi kanskje forvente at produksjonen faller, og da faller også inntektene. Så både på kort og lang sikt så ser vi problemer. Så hva er status for utryddelse av fattigdom innen 2030? Så FN har et mål om å redusere ekstrem fattigdom til 3% innen 2030. Og det korte svaret er at det ser ganske dårlig ut. Vi kan ta Afrika sør for Sahara som eksempel. Hvis økonomisk vekst alene skal være nok til å utrydde fattigdom, så må den økonomiske veksten i Afrika være 8 ganger høyere enn den var i perioden 2010-2019. Og det var en periode hvor veksten var på ca. 3,5%, som er ganske bra. Så vi skjønner med en gang at økonomisk vekst er ikke nok for å løse fattigdomsproblemet, i hvert fall ikke innen 2030. Og så er det flere måter å måle fattigdom på, flere måter å snakke om fattigdom på. Fattigdom er mye forskjellig. Det er ikke bare hvor mange dollar man har for å leve på om dagen. Verdensbanken har også sin flerdimensionale fattigdomsindeks. Og den består av ulike enkeltkomponenter, som blant annet spedbarnsdødelighet, skolegang, rent vann, boforhold og så videre. Og det er en sammenheng mellom det vi kan kalle for monetær fattigdom, altså ekstrem fattigdom, og flerdimensional fattigdom. Men det er ikke en perfekt korrelasjon. De som kan sitte nærme ser de små boblene her. Og sånn, for de landene som ligger rundt sånn 10-20% på ekstrem fattigdom, som er relativt lavt for et lavinntektsland, så har de likevel, flere av de har flerdimensjonal fattigdom på 40-60%. Så det er, det er viktig å ha mange tanker i hodet samtidig når vi snakker om fattigdom. Og vi kan regne på forskjellen, vi kan ta dette litt videre, regne på forskjellen i flerdimensjonal fattigdom og monetær fattigdom rundt om i verden. Og hva ser vi da? Jo, Sahel-regionen i Afrika skiller seg helt tydelig ut. I Sahel-regionen så er flerdimensionell fattigdom 40 prosentpoeng. Hva er
Definisjonen på flerdimensjonell fattigdom, det er en indeks som samler masse forskjellige sånne indikatorer, så det måler hvorvidt et husholdning har opplevd et barn som har dødd, om det har tilgang på rent vann og så videre, og så slår man det sammen til en indeks, og så for eksempel da, for Afrikas tilfelle, Sahel-regionen særlig, så er det tilgang på rent vann er veldig viktig, og også elektrisitet inngår der. Og disse figurene viser at fattigdom er ikke bare én ting, som jeg sa. Så fattigdom har mange ulike fasetter, og måten vi måler fattigdom på har betydning for hvordan vi tenker om altså status for verden, men også for hvilke virkemidler som vi bruker i kampen mot fattigdom. Vi kan for eksempel gjøre mye ved å gi penger direkte til fattige. Det er veldig populært nå om dagen. Kontantoverføringer, enten betinget eller ubetinget. Norad har en stor satsning på det nå. Men det vil ikke løse den flerdimensionale fattigdommen, i hvert fall ikke mange av enkelkomponentene. Det blir ikke flere skoler av å gi penger til individer. Det blir heller ikke utviklet malaria-vaksiner ved å gi penger til individer. Så mye av fattigdomsbekjempelse og bistand er offentlige goder som tilbys der private aktører ikke har insentiver til å produsere det ut fra markedshensyn. Og så må vi heller ikke se oss blind på indekser. Jeg vet ikke hvor lang tid det her er, du må bare stoppe meg hvis jeg går veldig utover tiden, men ja. Det går bra. Det går bra. Mm. Vi skal ikke se oss blind på indekser. Du spurte om hva er egentlig flerdimensjonal fattigdom, og det er egentlig det mest interessante spørsmålet her, fordi den indeksen består jo av veldig mange forskjellige komponenter, og litt av poenget med hele indeksen er jo å kunne se nærmere på disse enkelkomponentene og se på hvordan fattigdom utspiller seg på veldig forskjellige måter i ulike deler av verden. Og det er veldig viktig informasjon for de som prøver å planlegge fattigdomsreduserende tiltak. Og det er veldig stor variasjon i disse enkelkomponentene på tvers av land. Vi kan for eksempel se på tilgang til elektrisitet som inngår i denne indeksen. Elektrisitet er viktig både for økonomisk utvikling og menneskeutvikling, for å kunne studere til skolen og så videre. I 2019 så var det 760 millioner mennesker som ikke hadde tilgang på elektrisitet. Og de fleste av de bodde i Afrika. Altså Afrika, hva skal jeg si, ikke lyser opp, men det motsatte lyser opp i dette kartet. Og det ser vi igjen og igjen på en del av disse ulike enkelkomponentene. Og det går fremover med elektrisitetstilgangen på globalt nivå, men i Afrika så har tilgangen stått stille siden 2015. Nå har vi ikke tall fra etter 2019, men jeg har ikke noe grunn til at det har gått så veldig mye fortere. Og så bare litt om ulikhet. Ulikhet og fattigdom henger sammen, men det er likevel viktig å snakke om ulikhet. Og i årene før pandemien så falt ulikheten i verden. Dere ser vel disse søylene som går nedover her i perioden etter den stiplede linjen. Det var ganske stor nedgang i ulikhet målt ved denne Gini-indeksen, som er litt sånn mystisk. Og dette var drevet av, altså dette er den globale ulikheten, og dette var drevet av en stor vekst, økonomisk vekst for den globale middelklassen. Men under pandemien så ble det snudd på hodet. Da var det et stort inntektstap for den globale middelklassen, mens de rike landene klarte å bremse inntektsfallet som følge av pandemien. Og da får vi økende global ulikhet. Og vi har ikke sett så stor økning global ulikhet som vi gjorde i 2020, helt siden i hvert fall denne dataserien startet å måle i 1951, tror jeg det er. Og det er grunn til å tro at denne ulikheten kommer til å vokse videre. Her er det år, altså bortover det, skal jeg si, det verdens ulikhet, altså Gini-indeksen for verden, aggregert. Konsum til husholdninger? Ja, både konsum og inntekt. Der man ikke har konsumdata, så er det inntektsdata. Ja. Og gjeld skal vi også snakke veldig kort om. Nå er jeg snart ferdig, så jeg er ferdig med å kjede dere. Men allerede i 2019 så var det 42 land som brukte mer penger på gjeldsbetjening enn på sin egen helsesektor. Og så har vi fått disse krisene etter det. Covid-19 og andre kriser, altså Ukraina-krigen og alt det som henger sammen med dette. Og det kan føre til at det tallet øker betydelig. Og hvorfor det? Jo, ta pandemien som eksempel. Etter 2020, dette her for Afrika sør for Sahara. Etter 2020, som er den store negative søylen som går nedover der, så har budsjettunderskuddene økt kraftig i Afrika sør for Sahara. Altså for å dempe effektene av pandemien så måtte man prøve å pøse ut penger i økonomien, gjøre overføringer for å begrense tapet av inntekt så mye som mulig. Og da blir trange budsjetter, altså som utgangspunktet er trangere, blir enda trangere. Og det er ikke bare det, gjelden vokser på grunn av budsjettunderskudd, men den vokser også på grunn av rentene. I USA så har det vært veldig kraftige økninger i styringsrenta de siste månedene. Og det er altså stor økonomisk usikkerhet i verden, som vi vet, sant?
Og når økonomisk usikkerheten er stor i verden, så flokker investorene til amerikanske dollar. Og det har styrket den amerikanske dollaren opp mot 20% siden årsskiftet. Ok, hvorfor er det et problem? Jo, fordi mange land har sin gjeld i dollar. Så når dollaren øker i verdi, så øker verdien av gjelden, og rentebetalingene øker kraftig. Så det ser at utgifter til gjeldsbetjening økte fra 31 til 50 milliarder amerikanske dollar fra 2020 til 2021. Det blir dyrere og vanskeligere å refinansiere eksisterende gjeld. Så, siste slide. Så gjeldssituasjonen er veldig, veldig ille i mange lav- og mellominntektsland, verre enn på mange år. Og UNDP gikk for noen uker siden ut og ba om gjeldslette for 54 land. Og mange av de er i Afrika sør for Sahara, og disse landene de representerer 18% av verdens befolkning og halvparten av verdens fattige. Og denne gjeldskrisen kommer ekstremt ubeleilig opp på toppen av alt det vi har snakket om så langt, fordi det gjør det mye vanskeligere å håndtere disse krisene, for eksempel ved å dempe fattigdomsveksten og ulikhetsproblematikken. Yes. Takk for meg. Tusen takk, Eivind. Det er jo dystre tall, men kanskje litt vanskelig å på en måte ta inn over seg og forholde seg til. Det at bak hvert eneste av disse tallene så er det jo mennesker. Så jeg tenkte jeg skulle vise en film som tar det litt tettere på problematikken. Som nevnt innledningsvis, så er vi jo alle bekymret for høye strømpriser, dyrere mat og en rente som stiger faretruende. Men vi har ennå ikke strømmet rasende og frustrert ut i gatene. Det skjer derimot i en rekke andre land ute i verden, der situasjonen er langt mer desperat. Skal vi se, nå håper jeg liksom tekker. Nikken er på lag med meg her. Ja. Da får dere litt innblikk i hva som skjer på min PC her. Så går vi inn her. Before, when I was going to the market, I was buying things like bread at 200 Congolese money. But now I find the same bread twice than the price I will buying in the last past. Now the bread become 400 or 500 or 600 Congolese money. That's too expensive for us. Everything in the market are very, very expensive for Congolese according to our capacity to buy things, what we have like salary, like money. It's very, very difficult for us. We feel it here, like the increase in the prices of bread, products and gas mainly is affecting people. Of course, there is like a feeling of unrest. Within a very short time, look at the price of fuel. It has almost doubled. And if you look at all these things and the ostentatious life our leadership is leading, here is a country that we say we are doing free SHS, yet we don't have money to buy textbooks for school children. We don't have money to pay for school feeding, yet our president is spending a whopping 20,000 euros an hour to rent a private jet, living a lifestyle like an Arabian king. Of a
Officers clashed with demonstrators in cities across Tunisia for a second night as protests against the police and economic crisis continued. They accused President Kais Saied of corrupting democratic institutions and wanting absolute power. I came here today because of the coup and the miserable conditions the country is in today. There is no water or milk, no sugar and no petrol. And we have a president who is only interested in power. الشعب التونسي الذي ناضل 40 سنة من أجل الديمقراطية لن يسمح للانقلاب بالاستقرار في هذه البلاد وقد رأى نتائج سوء الإدارة والعجز والفشل. Sånn. Dette var bilder som er fra denne uka i Tunisia. Bilder fra Ghana i sommer. De to som snakket fra Kongo og Mosambik, det var fra i går. Så det skjer her og nå. Hvordan kan jeg få bort dette her nå? Bare, ja. Ok, den går sikkert i svart etter hvert. Ja, så dette er menneskene bak tallene. Jeg vil gjerne nå be panelet komme opp. Karl Mone, Torfinn Harding og Eivind. Og du kan gjerne sitte, eller vil du stå? Du liker å stå. Ja, ok. Etter invasjonen i Ukraina 24. februar i år har mer enn 50 land i det globale sør opplevd store folkelige protester, voldelige opptøyer og politisk uro relatert til mat og drivstoff. Vi så noen eksempler her, og dette er også tema for rapporten Food Insecurity and Social Instability in the Light of the Ukraine-Russia War. Den var skrevet av Ida Rudolfsen, som ikke er her. Jeg vet ikke hvem av dere som skal ha den lange blonde parikken, men det er en serie rapporter som Prio og Nupi har skrevet på bestilling av Norad, som beskriver konsekvensene av Ukraina-krigen for utviklingsland. Og jeg vil starte med deg, Kalmone. Hvordan vil du forklare denne sammenhengen, mellom krig i Ukraina og opptøyer helt andre steder i verden? Ja, for det første vil si det at vi er jo en del av problemet, og ikke en del av løsningen så langt. Vi blir jo rik av de samme grunnene som utarmer mange av disse landene som det gjelder. Og vi tjener helt urettferdige, høye inntekter på grunn av krigen. Og vi til og med tillater oss å være mer gjerrige enn vi vanligvis er, omfor de samme landene, mål som prosent av det en gir vekk av samlet inntekt. Det pleier å være rundt 1%, nå er det nede på 0,75%. Så det betyr at vi får en ekstra inntekt på, la oss si, 1000 milliarder på grunn av krigen. Og så av den 1000 milliarden så skal vi redusere andelen som vi skal gi til de som rammes av det som gjør oss rik, det er jo de andres utgifter. Hvorfor er det slik? Hvorfor krigen i Ukraina, hvorfor gjør det dette? For det første er det en direkte effekt at energiprisene, og særlig gassprisene, går opp. Det er en direkte effekt som også de landene som må importere energi vil merke. Punkt to, det er en indirekte effekt at via kunstgjødsel, via matproduksjon, så stiger matvareprisene. Og det rammes, vi så det på bildet her, og Eivind snakket litt om det også. Den tredje effekten er selvfølgelig at mange andre land blir fattigere på grunn av de høye gassprisene, og de gir mindre. Så faren for en sultkatastrofe i Sahel er ganske overhengende. Og når den bryter ut, så kommer det til å være veldig få land som kommer til å jumpe til med en gang og støtte, for dette at de har en mye vanskeligere lokal økonomisk situasjon. Og i den situasjonen så har Norge da funnet det for godt, og dette sier at dette er våre penger, de 1000 milliardene, de går rett inn
inn i oljefondet, og det skal være til liksom framtidige generasjoner. Men det er jo helt ekstremt egoistisk, helt ekstremt absurd at det som er vår økte rikdom er andres ekstremt økte utgifter og forverring av levestandard og matvareusikkerhet og så videre. Vi er ikke alene skyldige i dette, men vi har så lett for å kunne gjøre noe med problemet. Og det er nesten, det er ingen, veldig få offisielle myndigheter og politikere som er villige til å ta den debatten. Det er det viktigste vi sier. For det har alltid i historien så har det vært hungersnødskatastrofer, og det har vært hungersmarsjer vi har hatt i Norge, vi har hatt i mange andre land. Det er den forventede reaksjonen med brå endringer i levestandarden. Da får folk det mye verre. De reagerer på det med brå utbrudd, som vi så på filmen der. Samtidig er det en kronisk krise, det må folk skjønne. Det er en kronisk krise som ligger til grunn. Og den kroniske krisen er at du har permanent fattigdom, stor andel av befolkningen som lever veldig sårbart i mange land. Og det betyr at den kroniske krisen virker sammen med den voldsomme utløsningen med økte matvarepriser og så videre. Og det er kombinasjonen av de to krisene som så jeg tror er hovedproblemet. Men siden ditt innlegg så skal jeg si noe positivt om hvor små tiltak. Vi snakker helt inn som om det liksom vi skal løse problemene andre steder. Men det er jo mange ting som de gjør i mange andre land av myndighetene selv, av folket selv, som er med på å løse problemet. Jeg skal si noe om det. Ja, vi skal komme mer inn på løsninger, sånn at vi forhåpentligvis forlater rommet med noe slags forhåpning om at ting også kan bli bedre. Men jeg bare lurer på også, Kalmon, vi så fra filmen at mange av demonstrantene, de var sinte på egne myndigheter. Samtidig så har jeg surfet litt rundt på Twitter og sett meldinger som folk skriver fra Ghana eller Tunisia og så videre. Og da står det, det er Biden sin skyld. Og så er det noen som skriver, nei, det er Putin sin skyld. Hvem sin skyld er det egentlig? Og så sier du, vi er gjerrige, vi kutter i bistanden, eller vi er i hvert fall ikke så villige. Altså, hvem sin skyld er det egentlig at det nå virkelig koker i mange land? Nei, altså, det er ikke noe enkelt å peke på en person. Eller, det er en forverring av leveforholdene som folk opplever på grunn av krigen. Men det var jo ikke supert utgangspunkt. Altså, tørken i Sahel-området har jo kommet gradvis fra 2019 og fremover. Så det er jo liksom en ventet krise det som kommer nå. Men det blir veldig forsterket av energikrisen som en konsekvens av Ukraina og krigen, Russlands krig, angrepskrig. Altså, disse landene har jo også krig og konflikt selv. Altså, vi tror jo det er bare en krig i verden, men det er altså, Jemen, det dør jo mange flere folk i Jemen enn det gjør i Ukraina. Mm. Men det er liksom ikke ordentlige mennesker i mange medier syn, så de teller vi ikke opp. Det er også en angrepskrig, et element av angrepskrig i Jemen. Det har mange av de samme dimensjonene som Ukraina-krigen. Men siden det ikke er innenfor Europas grenser, så er ikke det ordentlige folk. Og det er veldig ubehagelig å tenke på. Og det, jeg synes vi skulle være bredere i tilnærmingen. Også, det er også konflikt i mange land. Og ikke glemme det som skjer andre steder, fordi vi har så mye fokus nå på De virker forsterkende på de problemene som er der fra før. Mm. Og korrupsjon er jo kjempeproblem. Altså, politisk korrupsjon i mange av disse landene er kjempeproblem. Men nå vil jeg spørre dere alle. Altså, før jeg dro hit til Stavanger, så satt jeg onsdag kveld og spiste middag med min sønn på 19, og en venninne som er på samme alder som meg, sånn rundt 50. Og de spurte hva jeg egentlig skulle, hva var tema for dette arrangementet. Og da begynte jeg å fortelle at jo, fattigdomsbekjempelse, fattigdom, økende forskjeller mellom fattig og rike, hvordan utviklingsland er rammet mye hardere enn oss, av mat- og energikriser, og så ser jeg at blikket deres svinner, liksom faller litt av. Da jeg var ikke halvveis ferdig en gang å fortelle om negativ demokratiutvikling, opptøy. Og så ser de bare på meg. Det blir litt mye. Det blir litt mye, mamma. Det blir litt tungt. Litt bredt. Altså, hvorfor skal Mathias på 19 og Hege på 50 og min mor på 80 pluss og dere som sitter her i dag bry oss? Hvorfor skal vi det? Nei, det er mange gode grunner til det. Jeg tror
Det är nyttigt att skilja lite här tror jag mellan liksom det kortsiktiga sjokk som vi kallar det eller kortsiktiga händelser och mer långsiktiga utvecklingsstreck. Så jag tror att I det korta bildet så tror jag kallar mig rätt I att det är en viss som någon sjokk sånn som nå är ju positiv för någon och negativ för andra. Sånn, så nå har det skjedd noe med pris på energi for eksempel, positivt for Norge, uheldig for de som importører av energi. Ikke sant? Så det et element av det. Men I det lange løp så det jo sånn at vi I samme båt på et vis. Ikke sant? Sånn ikke, da tror jeg vi må bort fra den, og jeg prøver ikke å være polemisk, men da tror jeg vi må bort fra den ideen om at deres måte tap av vår vinning eller noe I den duren der. Altså, da det mer at det handler om å løfte alle båter. Ikke sant? Vi hvis vi får til liksom, bred økonomisk vekst, så det bra for alle. Mm. Og det har egentlig vært en ganske god periode bak oss, før pandemien kanskje, og går noen tider bak, så har det egentlig vært mye som har gått i en riktig retning. Da. Så det som en fare nå, jo selvfølgelig hvis disse kortsiktige sjokkene, som også får oss til å bruke dette kriseordet hele tiden. Vi setter jo krise etter en rekke utfordringer, så mange av de tross alt relativt små, ikke sant? Hvertfall hvis du har dette internasjonale perspektivet. Men likevel så opplever vi, jeg vet ikke om sønnen din gjør det, men vi opplever at vi har jo vår krise. Vi har liksom fått nok allerede. Så andre får nesten ta seg av sine problemer. Men da trenger vi virkelig å minne oss på det internasjonale perspektivet. Og vi har ikke hatt noen kriser egentlig, ikke sant? Nei, altså, koronapandemien var jo kanskje en vekke fordi man forstod at det passer jo veldig fint å si at vi I samme båt. Det vi jo alle sammen her I dag. Men vi snakket om det før, at det så mange sånne, de kan seile sin egen sjø. Nei, vi I samme båt. Altså, ja. Det bare, eller Titanic, skipet synker, alle synker. Hvis, ja. Men koronapandemien viste jo at en liten ting som skjedde på et marked I en liten ukjent by I Kina, egentlig angikk oss alle. Og det viste at det var mulig å handle på, altså at verden kunne stå sammen og handle, samtidig som det også var en sånn, nei, nå må vi virkelig få alle disse vaksinene til oss selv først, og så videre. Så det, man kjente på begge deler, da, dette fellesskapet, men også det at man kanskje vil tenke på seg selv mest. Og det kanskje litt sånn det føles akkurat nå også. Og du skal få svare. Jeg skal bare ta sitat fra hun Karen Ulltveit Mo I går. Jeg tror en av dere var på dette arrangementet. Norge blir sett på som et lite, rikt og selvopptatt land. Vi det? Ja, helt åpenbart at vi det. Men det som jeg egentlig tenkte meg for å si noen ting om at at jeg tror det pandemikrisen som viste veldig tydelig at vi feiret for mye reduksjon I fattigdom I verden. Altså folk hadde kommet seg over en veldig lavt satt fattigdomsgrense, men det var en ganske stor opphopning av folk rett over den fattigdomsgrensen. Så med samme noe skjedde, enten det var økning I priser eller at de stengte ned byen I mange land, I India for eksempel, stengte ned del I, så var det veldig mange som ble rammet direkte for så stor del av de fattige lever jo gatesalg eller ting som knyttet til aktivitet I byen. Og da så du med en gang fattigdommen økte voldsomt, og det betyr at det en veldig oppsamling av folk som rett overfor. Så jeg må ikke liksom oppfatte disse fattigdomsgrensen så bokstavlig som det av og til gjøres. Altså fattigdomsgrensen på $2.19, det altså litt over 20 kroner, og det skal du leve for. Per dag. Alle utgifter. Det ikke sånn at du kan få mer for 20 kroner et annet sted enn her. Det allerede tatt hensyn til. Det allerede tatt hensyn til. Det du får I Oslo, I Stavanger, får 20 kroner dagen, litt over 20 kroner dagen. Så det folk som sier at de har kommet ut av fattigdom, de ser litt over 20 kroner dagen, så litt over den grensen. De kan jo ta seg et par måneder med å leve på de beløpene, så kan du se hvordan det Så det tror det viktig å ha det perspektivet klart for seg. Og så har vi også, bruker vi av og til et ordbruk, så sier at de blir løftet ut av fattigdom. Det folk som virkelig slåss for å komme ut av det. Ingen ser så overarbeidet som fattige folk I utviklingsland, for de har lav produktivitet,
eller er under vilkår som gir de lav produktivitet. Det er ikke fordi at de er lav produktive nødvendigvis selv, men de har ikke de vilkårene som vi har, jobbet med de maskinene vi har, og så videre. Og det betyr at de bruker veldig lang tid på å samle sammen den inntekten som gir, levelig forhold for familien. Og så derfor, alt det ordbruken vi har liksom noen stakkere, så vi liksom løfter opp, og nå har vi løftet de opp, nå må de klappe i hendene. Men det siste jeg skal si, det med bildet med at vi er samme båt, det er selvfølgelig riktig. Men du kan gå i slummen i Kibera i Kenya, så kan du si det at jeg må høre om dere ikke forurenser så mye, for det at da blir det dommedag på jord. Da ødelegger vi alt på denne kloden. Så sier de dommedag, sier de, det har vi vært lenge. Sånn at det, må få det perspektivet at de ser det på en annen måte, så må vi se at globalt sett er vi en del av problemet. Fordi at vi har for høyt forbruk. Vi lever i den delen av verden som har for høyt forbruk. Hvis de skal komme opp, så må vi litt ned. Ikke fordi at det er sånn at det som er vår gevinst, deres tap alltid. Det er ikke det som er poenget, men så lenge det, veksten foregår på sånne vilkår som de gjør nå, så må vi ned i levestandard. Vi må ha mindre utslipp for at de skal komme høyere opp. Og det perspektivet må vi ta inn over oss mye kraftigere, tror jeg. Er dere enige i det? At vi alle må få... Har det litt verre for at de vi har sett på film her i dag skal få det bedre? Altså det klassiske svaret fra en samfunnsøkonom, eller i hvert fall mainstream samfunnsøkonom, er å si nei, nei, vi, så lenge vi har økonomisk vekst, vi blir flinke til å bruke de ressursene vi har, så trenger ingen å få det verre. Personlig så jeg kjøper ikke den 100%. Det kommer jo selvfølgelig, altså det blir teknisk, men det kommer an på hvordan strukturen på veksten er. Hvis man har masse vekst i industri, altså hva skal jeg si, produksjons... Bare produksjon, så får man mer utslipp mest sannsynlig. Men i en del fattige land så er det ganske mye vekst som er innenfor for tjenestesektoren, og der er det mye lavere utslipp. Hva skal jeg si, jeg tror vi i hvert fall må forvente og litt sånn moderasjon av vekstforventningene hos oss, om ikke annet, så, for at vi skal kunne løfte, eller ikke løfte, men for at de skal kunne løfte seg selv, da, i de som lever i lavinntektsland. Ja, så jeg er ikke uenig i noe av dette, men jeg tror ikke liksom det å redusere veksten i Europa eller USA er stedet vi skal begynne. Altså, det er helt enig med det Kalle sier, beskrivelsen av lav produktivitet og så videre i fattige land, og det er det som er, men jeg tror hvis vi lar disse kortsiktige krisene gjøre oss mer innadvendte, Europa og USA blir mer innadvendte, som det er, tror jeg, tendenser til. Det tror jeg er veldig uheldig for oss og fattigdom. Selvfølgelig er jeg også helt enig med Kalle at det er ikke sånn at jeg har 20 kroner. Det må jo være bra nok. Det er jo ikke det som er poenget her. Poenget er at vi har hatt noen utviklingstrekk som har vært ganske positive. Da. Se på helseutfall, for eksempel. Det er faktisk blitt bedre å leve i ganske mange land. Kanskje alle land. Sånn at vi må ikke glemme det, men jeg tror hvis vi nå blir mer innadvendte, så kan det stå i fare. Men, jeg er helt enig i det, bare si det, jeg er helt enig i det, at det er den store faren. Altså på 30-tallet så ble veldig mange land, mange tror at 30-tallet i Norge, det var liksom, og i verden, det var liksom sosiale reformenes mor. Nå ble det veldig bra, vi fikk liksom sosialdemokrati, og det var noen få steder det var den reaksjonen. Den typiske reaksjonen på krise var jo fascisme. Autoritært styre i mer eller mindre grad med fascistiske trekk, ikke bare i en rekke land i Europa, men også i en rekke latinamerikanske land var det veldig sånn, de så inn og var mot sin egen befolkning, lukket det inn, var mer autoritært og så videre, og det er en fare i dag også, og derfor er det veldig viktig å stå på det der at både med internasjonal handel og åpenhet og de tingene, det er ingenting, ikke i det hele tatt uenig med Torfinn i det, men jeg må fremheve mekanismene for disse tingene. Men hvordan skal vi sikre økonomisk vekst i utviklingsland uten at det samtidig legges enda større press på klima og på naturen? Hva vil du si? Nei, altså vi vet jo noe om hva som gir økonomisk vekst da. Det handler om altså utdanning for eksempel er helt sentralt. Helse er selvfølgelig helt sentralt. Men styresett vet vi er noe av det aller viktigste.
sant? At man får til gode institusjoner. Så dette er liksom, i hvert fall i stor grad min forståelse av dette. Sånn at, men litt tilbake til diskusjonen her, oss versus dem og sånn. Poenget er, dette er vanskelige problemer å løse. Ja. Mm. Det er ikke sånn at uhjelp har ikke helt klart det egentlig, fundamentalt sett. Man, selv om vi ville bruke masse av våre penger på det, er ikke sikkert at det er løst noe som helst. Ikke sant? Så det er dype utfordringer da. Så vi må ha det perspektivet også. Mye av dette må liksom vokse fram da. Men jeg tror ja. Men ja, du nevner uhjelp. Vi kaller det ikke det lenger. Nei, okay. Kanskje, okay. Vi Norad, som vi er mer sånn, vi kaller det utviklingssamarbeid, vi okay. er partnere og okay. så videre. Ja, ja. Men det handler jo om bistand. men hvor viktig er egentlig bistand, da? Norsk bistand og den internasjonale innsatsen og den internasjonalt samlede bistanden? Det kan være kjempeviktig. Du ser jo, Sahel kan ikke klare seg noe uten hjelp utenifra. Det er helt åpenbart. De må ha mat, og det kommer til å bli kjemperammet av tørke, som forsterkes av høye matvarepriser. Det er helt åpenbart at de må ha hjelp. Nødhjelp er veldig viktig i perspektivet. Men vi må ikke tenke sånn at det er vi som skal løse verdens problemer. Vi må være sånn at vi må ha ordninger i verden, sånn at folk kan løse sine egne problemer og få det til det som vi selv har vært stolt av å få til historisk sett. Det er viktig. Et land som India tar ikke imot utviklingshjelp i det hele tatt. Jeg kaller det for utviklingshjelp. Det er sånn kosepreik at det er samarbeid. Det er, de som har pengene har makten. Sånn er det. Ferdig snakket. Ting blir ikke bedre av å skifte navn. India tar ikke utviklingshjelp, men de har jo veldig mange sosialpolitiske tiltak som liksom dysses veldig ned i Norge, eller ikke dysses ned, det får ingen oppmerksomhet. For eksempel, hva er det beste skolematprogrammet i verden? Verdens største skolematprogram, det er India. De har helt ålreit mat. Alle som går på skole får ett måltid om dagen. Det betyr veldig masse for å forhindre barnearbeid, for det betyr at noe av husholdningsutgiftene overtas av myndighetene gjennom et skolematprogram. Hvorfor kan ikke liksom fremme og si dette er veldig bra, men det skal ikke fremme over de tingene. Helse, barnedødelighet, som du nevnte, sant? Det har gått ned i nesten alle land i verden. Det er offentlige tiltak, det er bygging av helsestasjoner og så videre, som du gjør selv. Vi er akkurat ferdig med et svært forskningsprosjekt i India som har sett på blant annet spedbarnsdødelighet og effekten av ulikhet. Så den dårlige nyheten, det er følgende. Der så ulikheten er stor på lokalt nivå i India, der er det høy barnedødelighet. Der ulikheten er mindre, er det mindre barnedødelighet. Men så kommer den gode nyheten. At uavhengig hva ulikheten er, der det er mye politisk konkurranse mellom kandidater som slåss om å styre lokalt fra den enkelte delstat, der er det mye mindre barnedødelighet. Og grunnen til det, da skal de mobilisere stemmene til fattige folk, og da må de tilby dem noe. Så vi ser at det er finansieringen av helsestasjoner lokalt, som er helt avgjørende for om barn overlever eller ikke. Så den gode nyheten er akkurat det jeg sier, det er politisk konkurranse mellom politiske partier, politiske kandidater, demokrati i vid forstand. Det stimulerer veldig til fattigdomsbekjempelse. Og demokratiet i seg selv er en slags forsikringsordning. At for å vinne oppslutning, for å bli gjenvalgt, så må du liksom mobilisere de store, fattige folkemassene. For ellers er det ikke flertall for deg. Men der det ikke er politisk konkurranse, der det ikke er noen andre konkurrerende kandidater, der får ulikheten den følgen at politikerne er korrupt, sørger for de lokale bossene som er høyt oppe i inntektsfordelingen. Kan jeg spørre spørsmål om det, for du kan jo veldig mye om dette. Skal vi bekymre oss for at India er på vei i en mer autoritær retning? Ja, veldig, veldig stor grunn. India får mer og mer også hindu-muslims konflikter i landet. Så det er en slags lav, intensiv, og alle vet jo at Modi er en slags hindu-ekstremist, sant? Og er veldig minst like populistisk som Trump var, og like ille i sin politikk og sin retorikk. Så det er veldig sånn konfliktskapende, og det virker de grunn til å bekymre seg av den grunnen. Så det er helt 100% enig. Det som vi har sett på, vi fanger ikke opp Modi, for vi har litt tidligere data enn Modi.
Det er veldig interessant med India, og det er selvfølgelig også oppløftende å høre. Men det er ikke så interessant for Norad, for de har ikke forsket. Jo. Men det bor masse fattige i India, det er det som poenget. Det er ikke Norad, det er jo verden. Nei. Hør her. Norad har et fantastisk prosjekt i India som handler nettopp om helsesystem og mor-barn-helse, som heter NIPI, Norwegian Indian Partnership. Okay. Og det, som har vist store resultater. Så, men det er fint å få løftet fram egentlig noe sånn positivt. Jeg har lyst til å stille det liksom store 1000 kroner spørsmålet. Er det i det hele tatt en teoretisk mulighet for å nå bærekraftsmål nummer én? Det vil si å avskaffe all ekstrem fattigdom innen 2030. Det virket jo ikke så oppløftende ut fra dine tall, Eivind, men sånn, i teorien hadde det vært mulig. Jeg kan prøve å si litt om det. Jeg la vekt på at hvis man skal ha økonomisk vekst alene til å avskaffe fattigdom, så er det, jeg vil si det er ikke mulig. Men ikke sant, så er det litt sånn nyanser, for det kommer litt an på hvor, for hvilke sektorer kommer den veksten, hvor inklusiv er den veksten, er det sånn at det er ganske sånn bred vekst? Hva betyr vekst? Inklusiv? At veksten er bred liksom, i alle inntekts... Altså, alle lag av befolkningen. Ja. Men jeg tror uansett det skal godt gjøres. Så hvis altså, jeg tror svaret, altså realistisk sett, er nei. Og jeg tror vi kan... Innen 2050 da, som er et sånt annet magisk tall som man har begynt å hente fram nå, siden 2030 er så faretruende. Fordi det er veldig lett å bare skyve på disse grensene, så vi på en måte bare... Jeg tror det er bedre at vi kommer til 2030, og så får vi heller gjøre opp status, og så prøve å finne ut av hva er det vi gjør feil, eller hva er det som går gærent. Men jeg tror at det er en del ting vi kan gjøre for å, hva skal jeg si... oppmuntre til at veksten man snakker ofte om at veksten skal være grønn, og at nå vi må passe på at ikke de fattige landene får en, skal vi si, oljebasert vekst. Altså det premisset om at de fattige landene skal måtte ha grønn vekst, når vi på en måte selv hadde på ingen måte grønn vekst, det kjøper jeg ikke helt, fordi det er uansett ikke der utslippene er størst, men det er en del sånne, for eksempel det ligger en del olje i regnskogen i Kongo. Hvis den hentes opp og utvinnes, så har du på en måte et sånn dobbelt problem med at ja, den oljen kommer til å bli forbrent og skape økte utslipp, men også må vi antagelig kutte ned ganske mye regnskog for å utvinne den. Så det er noen sånne, ja. Nå skal jeg lese en overskrift som jeg har notert meg her fra NRK 31. juli. Åpner for oljeleting i regnskog som Norge har brukt milliarder på å bevare. Hvorfor skal ikke vi lete etter olje når Norge fortsetter å øke sin oljeproduksjon? Og vi trenger pengene mer enn dere, svarer kongolesiske myndigheter. Hva sier du til det? Nei, det er jo et glimrende spørsmål. Ja. Hva er svaret? Og problemet er selvfølgelig ikke at vi har betalt de milliardene. Problemet er at vi har betalt for lite, ikke sant? Så vi som internasjonalt samfunn, dette ble testet ut av presidenten Ecuador, som hadde samme problemstilling. Gikk ut på, dette var sånn type rundt 10-15 år siden, til 2008-2003 år, gikk ut og sa ok, vi har denne potensielt eldre oljen i regnskogen vår, vi er villige til å ikke ta den opp, men da må dere betale. Mm. Og det var veldig lite mobilisering av finansiering for det. Ikke sant? Og det er liksom hovedproblemet her, at vi tenker nok litt feil på prisene på disse regnskogene, ikke sant? Og også inkludert av Norges program, vil jeg si, men det er kanskje for en annen dag. Ja. Jeg sier to ting jeg ser at du ser på klokken. Så det, ja, men det er litt fordi jeg har litt lyst til å åpne for spørsmål fra publikum. Ja, før tiden raser det av gårde. At mange land med masse ressurser har ekstremt mange fattige folk. Det er helt et mønster som går igjen. Altså, ressursrike land har gjennomgående større problemer, lavere økonomisk vekst, enn land med lite ressurser, som har liksom forsøkt å skape det de produserer, det de trenger. Og grunnen til det er at i ressursene som finnes, det tiltrekker seg veldig masse entreprenører og sånt til å slåss om de gevinstene du kan få å være den som får eierskap til ressursene og så videre. Det går rett igjen til land. Så var det politiske poenget, eller fagpolitiske poenget.
Vi er så veldig milde med for eksempel Equinor. Equinor drar til mange udemokratiske land, plyndrer ressursene på vegne av diktatoren, tar de opp og så får godt betalt for det, og vi synes det er kjempefantastisk. Det er jo stjele fra de folkene. Diktatoren bryr seg ikke med de folkene som er der. Han har ingen grunn til å bry seg med de, for de stemmer ikke på han uansett. Men det er ingen kritikk av Equinor for de tingene. Og hvis du, det blir liksom bare dårlig stemning hvis du tar det opp. Men det er en viktig ting for Angola, for eksempel. Angola, der har jo Equinor hentet ut mer enn den samlede bistanden til Afrika. Ja. Altså, ressursene tas ut på et tidspunkt hvor landet ikke har demokratiske institusjoner, som gjør at det kan bidra til å dele. Altså, vi delte oljetekten i stor grad gjennom velferdsstatsekspansjonen etter 1970. Det har de ikke de landene i hele tatt. Og når de får demokrati, så er ressursene borte. Og vi sitter bare og applauderer, og så rapporterer vi i Dagsnytt i år overskudd. Det kunne nå gått opp, og det er veldig bra. 30 sekunder replikk på den. Bare superkort for å utfylle det her, fordi jeg har en kollega som jobber i Verdensbanken, og de har jo laget noen projeksjoner. Så i hvert fall sånn verden så ut før 2019, så er egentlig fattigdom, jeg tror det er 2030, det er nesten utelukkende et sørlig Afrika-problem i ressursrike land. Ikke sant? Så dette er jo liksom virkelig på agendaen, det som Kalle sier. Det er der vi egentlig liksom må sette inn innsatsen. Spørsmål? Oi, det var et taus forsamling. Det er et spørsmål. Ja. Kalle Moen, du sa du skulle si noe veldig positivt også. Jeg sa en ting med skolematsprogram skal jeg si et veldig billig reform som vi har studert i India. Det er en skolereform i det bakliggende staten Bihar, som er en av de fattigste statene i India, med veldig kraftig jenteundertrykking. Det virkelig barneekteskap er veldig høyt, og så videre. Det vi studerte var en reform som ble innført i 2006, og vi har fulgt de jentene fra 2006 og frem til i dag, og det ser saken. De fikk en sykkel hvis de fortsatte i 9. klasse på skolen. En sykkel er veldig billig. Det er veldig billig med en sykkel. De fikk en sykkel hver. Punkt 1, de begynte på skole. 30% økning i skolegangen blant unge jenter. Punkt 2, de fikk mer makt, mer uavhengighet. De fikk makt, nå kan de være med og starte ting som kanskje endrer på virkning. Men det er kanskje det aller viktigste, at mødrene deres fikk mer makt. Mødrene deres fikk mer makt, de fikk mer å si i husholdningen, de kunne gå mer uten mann eller eldste sønn rundt i landsbyen. Dette er ikke vanlig for kvinner å gå alene. Det kunne de gjøre etter dette. Så dette er en veldig liten reform som får store konsekvenser. Altså, i neste omgang så kan du kanskje håpe på at det blir økonomisk vekst, eller at de setter i gang et eller annet. Men det å få folk på skole, få folk til å få kvinner til å få makt, det er kjempeviktig i indisk sammenheng. Så det er et eksempel. Ja, nå kom det flere spørsmål. Helt bakerst der. Ja, det ble satt opp så vidt innledningsvis. Men vårt oljefond tjener jo penger på oljeproduksjon på norsk sokkel. Og vi tjener jo godt på energi vi investerer det nivået som er i dag. Og det skal jo spares for fremtidige generasjoner i prinsippet hvis vi klarer å håndtere politikere fremover. Er det udemokratisk? Vi tar det neste spørsmålet også, med det samme. Ja, jeg jobber på en bistandsorganisasjon her i Stavanger, som heter Hei Verden, og vi jobber med utdanningsbistand. Og vi har syntes det har vært litt vanskelig de siste årene å se hvordan koronapandemien har påvirket utdanning i verden, med så utrolig mange barn som har falt utenfor, og som nå kanskje aldri kommer tilbake. Vi var nettopp i Bangladesh, der barn lå i 3. klasse, begynte nå i 3. klasse, har aldri gått en dag til skolen, for skolen var stengt i 18 måneder når de egentlig skulle være begynt. Så de har jo en helt sånn formidabel innsatsforhold. Dette her var jo land der utdanning var sårbart i utgangspunktet. Det var veldig få som fulgte at utdanning i utgangspunktet, og nå begynner det bare en 3. klasse som ikke har gått på skole før. Så de har jo liksom en helt formidabel oppgave foran seg. Så ser vi nå igjen i statsbudsjettet at spesielt utdanningsbistand var kuttet i når er med, og tenker egentlig burde økes. Så jeg lurer jo litt på hva dere tenker om hva konsekvensen av dette kan bli, at vi skal begynne å underprioritere utdanning. Nå når vi tenker Hvem vil, hvem melder seg til å svare? Jeg kan ta nummer to. Men, nei, men skal du ta nummer en? Jeg kan ta nummer en, men ta først nummer to da. Ja, altså, utdanningen er ekstremt viktig, og det begynner å komme studier nå som viser at
Man varierer litt mellom land, men det viser at pandemiens effekt på utdanningen i verden er ganske dramatisk. Og ikke bare at man mister skolen, skolegang på en måte de årene som har vært, men en del som dropper ut av skolen eller aldri begynner. Og man har et tap i læring som gir ganske langsiktige negative konsekvenser. Man får redusert humankapital som gjør det på en måte vanskeligere å få til økonomisk vekst. Så jeg tror vi vil se effekter av dette i ganske lang tid. Og det som er positivt, hvis jeg kan si det sånn, er at vi vet nå mer enn noensinne om hva som fungerer for å få barn tilbake på skolen, hva som fungerer for å faktisk lære bort noe også. Norad støtter en del, eller Strømstiftelsen blant annet har et prosjekt i Vest-Afrika særlig, hvor vi har sånne speed schools, hvor de får barn inn på skolene, og så kjører de... jeg husker ikke helt hvor lenge de, men jeg tror de gjør unna 3 års skolegang på 1 år eller et eller annet, og de lærer ekstremt mye av det. Det gjennomføres sånne randomiserte studier som kalles, som er ganske gode og solide metoder for å finne ut av hva som faktisk funker og ikke funker. Så et lyspunkt er at ja, det er en del barn som har, eller veldig mange barn som har mistet mange års skolegang, altså år snakker vi om. Men vi, hva skal jeg si, vi forhåpentligvis så vet vi mer om hvordan vi kan bøte på litt av problemet i hvert fall. Men da må vi, som du sier, ha, hva skal jeg si, mer finansiering av innenfor utdanningsbistand. Så vi i Norad er jo satt til å gjennomføre den til enhver tid rådende politikk. Så det er dessverre ikke så mye vi kan gjøre med, men den gode med på en måte den prioriteringen da, som har kanskje gått mer mot matsikkerhet, men også skolematordninger og så videre. Men den gode nyheten er jo at vi vet mer om hvordan vi kan utnytte de pengene vi har mer effektivt. Er det riktig å si det, Eivind? Ja, og det gjelder egentlig generelt. Jeg tror det var et lyspunkt at vi har bedre forskning. Hva skal jeg si, bistanden, om den gjør null for verdens fattige nå i dag, så bidrar den i hvert fall til at vi vet mer om hva som funker og ikke funker. Vi finansierer ganske mye forskning, så forhåpentligvis over tid så vet man mer om hva det offentlige kan gjøre for å bedre på ting. Det korte svaret på spørsmålet om det er rettferdig, og det er selvfølgelig at det ikke er rettferdig, det er det korte svaret. Det er 3 setninger om hvorfor det er sånn. Altså, bærekraft i seg selv, har vi glemt hva det betyr? Bærekraft, det har 2 dimensjoner minst. Det er en liksom som går på horisontalene på tvers av innenfor en generasjon på tvers av folk, og der er det ingen nasjonale grenser. Den andre er den dimensjonen som strekker seg vertikalt, som går fremover i tid, som er over generasjoner. Og nå snakker vi bare om over generasjoner innenfor hver nasjonalstat, men moralen har ingen nasjonale grenser, og bærekraft må være sånn som du sier, at det å ta ut verdens ressurser må bidra til mer deling av verdens ressurser. Så var det 1 spørsmål til, og det tror jeg blir det siste. Jeg er nødt til å gå, for jeg skal være på en annen debatt som starter om 2 minutter. Oi, akkurat, ja. Ja, men da sier vi tusen takk til deg. Ja. Skal vi tar oss tid til det spørsmålet også? Ja. Spørsmål til professor Fognes. Jeg synes det er veldig interessant om å ha hørt litt lite om dette med å betale penger for å bevare regnskog og produsere oksygen. Du nevnte en president i Latinamerika. Hva skal til for å få et sånt system til å fungere? For å bruke masse penger på klimakvoter, så hvorfor kan vi ikke bruke penger på å bevare regnskog og produsere oksygen? Det er også helt genialt ut, og mange har tenkt på det. Han presidenten i 08, sa du. Jeg har kjørt mangling om det, det er helt fantastisk. Hvordan skal du få det til å fungere? Nei, så vi har jo denne regnskogsatsingen til Norge, som vi bruker en del penger på, men det er klart, en kritikk jeg vil ha mot det programmet er jo at dette er småpenger i forhold til den verdien det har for de lokale bøndene å faktisk hogge ned skogen. Så er det vi på en måte må matche. Og da, selv om vi har brukt en del penger på det i norsk sammenheng, hvis vi virkelig skal bidra til det, så må det jo være like attraktivt eller mer attraktivt å la skogen stå der, som å da utvide jordbruksareal og produsere sojabønner, for eksempel. Og der er vi ikke i dag. Det er jo ikke, størrelse på dette programmet er ikke i nærheten av det. Og dette er jo noe vi må være villige til å opprettholde, ikke sant? Ja. Må på en måte leie den skogen da, for hvert år. Men da snakker vi en annen skala på det programmet, tror jeg, enn det vi har i dag. Da. Men dette er jo tror jeg, et glimrende klimatiltak, og vi burde jo
regne på hva koster det per tonn, og da kan gå til at sånt tiltak allikevel er ganske konkurransedyktig. Ja, en liten kommentar. Altså, det er et viktig poeng at vi må faktisk leie den skogen for hvert eneste år, for så fort pengene tar slutt og skogen hugges ned, så er det gjort da. Det er på en måte alt det oppe i atmosfæren, og så må vi vente på at det vokser opp igjen, og så må vi starte på nytt. Så det gjør det ikke lettere på en måte. Det er litt sånn asymmetri der som er vanskelig. Jeg tar meg det privilegiet å stille det siste spørsmålet. Kanskje litt sånn forlåste, men vi har jo snakket om det her med altså, fattigdomsbekjempelse. Trenger vi å redusere vårt forbruk og vår livskvalitet for at andre skal få det bedre andre steder? Og så er det jo en sånn tanke man av og til har hatt, i hvert fall jeg, at hva om bare verdens rikeste mann ga en bitteliten brøkdel av sin formue. Og så fikk vi på en måte løst problemet. Og det var jo en av verdens rikeste menn som sa seg villig til å gjøre det, nemlig Elon Musk. Han spurte FN, eller World Food Program, han spurte hvor mye trenger dere for å avskaffe all sult og fattigdom i verden? Og så sa han, vis meg hvordan dere ville brukt de pengene, så skal dere få dem. Det var noe i den dur. Jeg vet ikke om dere fikk med dere det i nyheten her i fjor en gang. Jeg er litt usikker på hva som skjedde videre i den saken. Men altså, er det et godt alternativ? At verdens rikeste mann bare sier «jeg tar regninga»? Så du kan begynne? Jeg kan begynne. Nei, så det er jo ikke sånn at penger nødvendigvis løser disse problemene. Ikke sant? Det er mye dypere enn det. Så det er ikke bare, og Bill Gates er jo en annen rik mann som har prøvd å gi sitt bidrag, fått med seg mange andre også donorer i den Bill Gates Foundation, Melissa Gates, og de har jo vært veldig systematiske, prøvd å, som min forståelse hadde, prøvd å fokusere da på områder der de kunne gjøre en forskjell, for eksempel vaksiner eller den type ting, der, konkrete tiltak. Det er jo noe man kunne tenke seg. De har jo også bidratt stort til vaksine. Ikke noen kritikk av det, men poenget mitt er at de har gått veldig systematisk vitenskapelig til verks, prøve å finne ut hva det som fungerer, og løse noen veldig konkrete problemer. Det å på en måte bare sende penger kommer ikke nødvendigvis til å løse disse problemene. Det er ganske, utvikling er ganske, ganske dypt da. Det er masse ting som skal på plass, og det der med at det er bare en engangs inntektsoverføring, så er det på en måte greit. Det kan se ut sånn på kontoen, men det hadde ikke nødvendigvis skapt gode liv i Sør-Afrika likevel. Det kunne hjulpet litt, eller hva sier du, Eivind? I teorien, så jeg tror det er noe sånn som hvis vi i teorien skulle prøve å gjøre det, så måtte vi brukt 1 promille av nasjonal, eller så bruttoinntekten i verden hvert år. 1 promille, så ikke 1% engang. Så i teorien så virker det ganske lett, men det er jo som Torfinn sier, at det er mer komplisert enn som så. Altså, vi kan i hvert fall ikke gi alle pengene direkte til de fattige, så får vi enda mer prisstigning. Det er ganske mange generelle likevektseffekter som vi snakker om i økonomifaget, som vi vet veldig lite om på de skalaene vi snakker om da. Så det er det ingen som ville turt å prøve. Og det er heller ikke så enkelt at man kan gi det til myndigheten i et land for å så på en måte bedre vekstvilkårene. Vi har på en måte prøvd det litt før i mindre skala, og det er ganske vanskelig. Ting forsvinner ut andre steder, og det er på en måte bare... I teorien virker det veldig enkelt, for det er ikke snakk om så mye penger relativt sett, men i virkeligheten så er det jo ikke sjans. Altså, det er, nei. Men på sånne konkrete problemer, sånn som med å hjelpe folk til å overleve, til å få bedre ernæring, skolegang, ja, helt klart, penger hjelper. Helt sånn konkrete, hjelper folk til å få et bedre liv, men det er ikke snakk om at man skal varig løfte ut folk av fattigdom, eller skape økonomisk vekst med å bare overføre penger fra Elon Musk. Nei. Det var ikke et lyspunkt. Nei. Det var ikke et lyspunkt. Ok, i et lyspunkt helt på slutten da. Hva er liksom, hvis vi kan tenke på en positiv ting, et lyspunkt i året som har gått. Det var jeg ikke forberedt på. Trodde vi var på Titanic. Ja. Altså det er vanskelig. Altså, jeg sa det litt i sted, kalte det et lyspunkt, tror jeg, at vi, og det er ikke en konsekvens av noen av krisene, men vi vet mer enn vi gjorde før, og det er ganske viktig, fordi kunnskap, nå skal jeg være Bård Vegard Solhjell og si at
Fakta har makta, sant? Han sier det hvert eneste internmøte hos oss, han sier det, sant? Og det er, og sånn er det, vi kan ikke gjøre ting i blinde, og vi blir stadig bedre på å forske oss fram til å finne ut av hva som fungerer, i hvert fall på de helt konkrete tiltakene, sånn som å gi vaksiner eller skolegang og så videre. Så ja. Mm. Ja, nei, men det må vel kunne sies å være positivt at vi har mer kunnskap om hva som må til, og hvor skoen trykker. Og så er det bare å fortsette å prøve å gjøre noe med det. Tusen takk. Det kom jo veldig mange hit. Veldig glad for at dere kom. Så håper jeg dere tar litt av dette med dere, og så er det ikke meningen at dere liksom skal ha dårlig samvittighet når dere nå går hjem og spiser en deilig middag, eller går ut og tar en pils. Ha en riktig god fredagskveld, riktig god helg, og tusen takk til dere to, Eivind og Torfinn.